God morgen, folkens. Klokka er straks 10. Jeg og Markus. Heia! Vi skal forvandle oss til Elsa og Olaf fra Frozen. Og det er fordi Disney Plus har endelig kommet til Norge. Det kommer straks en, på svensk heter det maskør, men jeg tror det er en make-up-artist som skal komme og forvandle oss med profesjonell sminke. Så vi har begynt litt sånn smått å gjøre klart i stua til hun kommer. Og det her er så ekstremt gøy. Jeg gleder meg så mye til å se hvordan det her kommer til å utarte seg. Dette er så gøy. Vi begge er jo veldig fan av Disney, og jeg og Markus er jo begge oppvokst med det. For de som ikke visste det, så kom Disney Plus til Norge 15. september. Markus, da bare å spise det. Men problemet er at jeg skulle ha noe som var lyseblått, fordi det er jo det Elsa har på seg. Men så har hun hvit kjole i toeren, og det har jeg også. Jeg har en hvit kjole under her, som dere får se etterpå. Det er litt kaldt i rommet, det er derfor jeg har på meg genser nå. Så da går det bra. Og så fikk vi spørsmålet om vi var komfortable med å ha på linser. Ingen av oss har brukt linser før, men det gjør jo en hel look å ha på linser. Og du med din negla tar ut. Ja, skal jeg bare... Men jeg vet at for de som har sånn glassøye, så har de en sånn liten sugekopp, som de bare... Og så drar de ut øyet. Gleder meg til å se Markus som Olaf, som en snømann. Det er veldig gøy. Nå endelig har sjansen å bli en Disney-prins. Om jeg hadde gitt om helvete, så ble jeg Olav! Ok, så nå har vi fått linser. Dette er dagen kommet til å ende opp på legevakta, sikkert. Så vi bare, how to put on contact lenses på YouTube. Jeg er så redd for at den skal forsvinne bak øyet mitt, men den sitter fast på fingeren. Ok. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke, jeg får panikk. Yay! Bra jobba! Nydelig, da har jeg. My brown eyed boy! I look like crazy. Kjenner du meg igjen? Ja, jeg begynner å få sånn måne... Det er sånn at du mister håret på toppen. Jaha! Ja. Du ser hvertfall ut som en bestemor, men det er gøy. Det strikker jeg seg. Det ser ut som Olga. Katten på fanget og strikker. Ja. Mye bryna. Det er sånn type sånn drag queens og sånn, vet du. Ja, ja. Jeg plukker i gjel. Det er sånn, hvor er brynene dine, sier folk da på YouTube. Men det her blir bra. Elsa kaller det. Ja. Eller? Ja, ja. Føler du deg som Disney-prinsessen, eller? Ikke akkurat nå. Nei. Dronninga mi. Isdronninga. Jeg er spent på hvordan du kommer til å bli. Åh! Er det bare å dra på jobb? Ja. Ok, jeg trodde jeg var blek fra før, men det er det. Ja, hva føler du nå? Føler meg hvit. Du føler litt hvit i rea, enn hva jeg ble. Jeg ser jo gjerne ut. Jeg trodde jeg var hvit. Nei. Du ser ikke ut som deg selv, altså. Nei. Jo, du ser ut som deg selv! Om dagens oppdrag. Det er litt spennende. Og du ser ut som en mimer, ja. Ja. Det får vi... Litt sånn her. Åh! Blir jeg søt? Ja! Det var så gøy! Hva er det for noe, Markus? Hva er du redd for? Jeg bare liker ikke å ha ting på nesa, egentlig. Åja! Cutie! Hi! Er du fornøyd? Dette er jo ikke meg. Jeg synes det ligner på deg, ja. Ja, det er sånn du ser meg.
Wow. Jeg elsker det her! Dette er så perfekt! Jeg har aldri sett deg med hårfarge. Og du er jo Elsa. Og du er jo Olav! Ja! Nå vet vi hva vi skal være på Halloween. Ja. Nå gleder jeg meg til å se masse Frozen. Ja. Både eneren og toeren flere ganger. Oi gud, jeg bare ble så liten! Men Disney Plus, 69 kroner i måneden, er jo veldig digg. Jeg elsker jo Pixar også, og Star Wars. Ja, ja, det er helt nytt. Jeg kommer til å kutte ut jobben min nå som YouTuber, så kan jeg bare sitte og se på. Ja. Vi går til å krangle om den brukeren. Ja, men jeg kjenner jeg gleder meg mest til å se To gode venner, Todd og Copper, fordi det var min favorittfilm som barn. Ja. Hva er det du gleder deg til å se? Jeg gleder meg veldig til å se den nye Lady Landstrykkeren, ja, ja. Fordi den kommer i live action. Live action! Og så skal jeg se Tarzan, skal se Løvens konge, Lille havfru, Skjønner henne udyre, Ringerne i Notre Dame. Hello! Hallo, Ole! Ser dere hvem jeg er? Ja, det er riktig. Tonje er sånn super Disney-fan. Så det hadde vært veldig gøy om hun hadde tatt telefonen, men jeg tror hun er på jobb. Da skal Markus på jobb, så han må jo fjerne dette her. Det er bare å gnugge. Du må uansett ta håret ditt i dusjen. Ja. Og så test! Åh. Let it go! Tusen takk for alt du har gjort. Det har vært helt fantastisk. Var du fornøyd? Ja, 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 vi ble veldig fornøyd. Da har du fått, oi, på halsen. Ja, det må jeg ta. Men får du ut linsene, Markus? Ja, jeg tror det skal gå bra. Hvis ikke så damene på jobben bruker linser, hvis det er heggrisene. Så får vi det ut der. Ja. Ok, men takk for hjelpen. Yes, folkens, da var Disney-eventyret over. Bare sminken, heldigvis. Ikke Disney+, det blir det mye av fremover. Det bare sier dere. Er jeg borte fra YouTube et par uker, så er det det her jeg kommer til å drive med. Kom bak til å sitte og se på masse filmer nå. Markus har i hvert fall dratt, og Soleil har dratt. Tusen hjertelig takk, Soleil, for en fantastisk sminkning. Du er så chill å jobbe med. Det setter jeg veldig stor pris på. Verdens søteste dame. Men i hvert fall, jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne kommenter i kommentarfeltet hva slags film du skal streame først. Gleder meg til å høre. Og så snakkes vi i neste video. Mwah!